klokka to I dag så var han 32 varmegrader. Det skikkelig varmt. Men heldigvis så det en kraftig vind. Han blåser vel kuling. Så har ikke vært en vind så har det vært nesten utholdig. Men en god vind. Ja. Han går kvit ute på vannet. Så det jo helt perfekt at det ble så mye vind nå når det så varmt. Det var planen at det skulle gå en lengre tur med hundene og fisken og andre vann østover. Men da må vi vente litt og se om temperaturen går litt ned. Han hadde sunket til 29 når jeg så I sted, så han nå på tur nedover. Utover dagen venter jeg på at temperaturen skal synke, men det går sakte. Hundene ligger I skyggen av tarpet. Planen min å vandre I retning av skogvidda mot Tana. I den retningen, som I alle andre retninger, kryr det av store og små vann og vassdrag. Vassdraget leirve drenerer østover, og ender til slutt opp som maskejakka, en stor sideelv til Tana elva. På vandring østover. På noen kilometer mot øst. Prøver noen nye fiskevann som man aldri har vært. Kan jo bli spennende. Heldigvis en god vind enda. Vi ventet til klokka var bortimot nærme seg halv seks. Men likevel så var det enda 29 grader. Men jeg badet hundene før vi startet. Det en god vind. Av og til så kommer det noen skyer og skygger for sola også. Og det jo bra. Utrolig fint landskap. Et spennende område det her. Med fjell og kupert og vann overalt. Utrolig vannrikt.
Utover ettermiddagen stilner vinden mer og mer. Til slutt ligger vannene helt blankstille. Det blir forhold for å fiske med fluestang. I det første vannet jeg prøver fluestangen, får jeg på en kraftig fisk som dessverre slår seg løs. Nei, helvete, jeg mistet det. Satan. Ut på kvelden når jeg fram til skogvidda i Tana. Nå er jeg i lirypenes rike. Jeg føler en herlig glede over å få tenne et bål.
har skjært av en tørr pinne som stakk på bålet. Vi er kommet oss kom så langt øst at vi kom helt inn I bjørkeskog her, så det jo fantastisk at man skal lage seg en bjørkevedbål. Fantastiske sommerkvelden så skal det bli grillet bacon. En utrolig fin kveld på vidda. Bare kose oss her og vidda. Jeg går med fluestangen ned til bredden av Njukcagaisa. Svær røyestim patrullerer frem og tilbake I vannet. De vaker med ørsmå sippvak. Et par ganger får jeg øye på røye I vannet nær land, og de har stor størrelse. Fisken vaker rundt flua mi som om den ikke eksisterer. Jeg skifter flue uten resultat. Skjønner at røyen beiter veldig selektivt. Jeg setter på en liten mygglarveimitasjon. Da jeg gir den et par små røkk, forsvinner den plutselig inn I en røyekjeft. Det blir et par sekunders kamp, så fisken løs. Røyestimen passerer forbi. Jeg venter lenge. Det bikker over midnatt, men røyen viser seg ikke mer. Jeg lever livet I den arktiske sommernatta. Alene menneske, men ikke ensom. Insekter, fugler og fisk lever intenst rundt meg. Det summer og plasker, plystrer og kakler. Nytt liv skapes og må vokse seg sterk. De første frostnettene få uker unna. I nord vil den rødglødende sola avløses av mørke og bitende kulde. Etter hvert finnes det bare to tilstander av liv. Sterkt eller dødt. Ja, temperaturen var 29,5 grad I ettertid. Så det skikkelig varmt. Men det melder torden og regn. Tenkt jeg fra midnatt. Og det noe dritt å gå I. Pissregn, torden. Så jeg vurderer at jeg skal gå ned I kveld, eller kveld og natt. Det sånne vurderinger man må bare gjøre. Det skikkelig hett. Men det bra med hundene, de legger seg under tarpen. Vet at der har de det litt kjølig, så de poser seg der. Så det berger både meg og hundene I tarpen. Ja, det bra.
Han är igår var det ju 32 grader, men det var mycket mer i vind. Jag gick han vit på sjön, alltså vind költe skicklig ner. Det är inte så mycket vind idag. Men det skyar lite grann över nu. Det är någon skyar, det är väldigt bra, det hjälper på lite grann. De kom för bara kvartersskyar, de skyar. Jag bara hoppas att det inte är tordenskyar, men det tror jag inte. Då skulle jag ha hört torden fjärnt unna. Ja, nu blir det fiskesuppe. Ska jag glädja mig till. Ska bli skicklig. Det är fiskesuppe, bara passa på att dö det här. Och så plockade jag fjällkvann igår då. Den är lite törka i varmen. Och den ska vi ha. Det är en snadjer att ha i dag med fiskesuppe. Det blir gode grejer. Ja, det luktar nydelig. Och lite krydder uppe här. Sunne grönsaker. Det gör sig. Ska man få körbuk på fjellet? Det ska man inte få. Ja, det är grönsaker. Ja, det var gott med fiskesuppa. Jag satt mig inne i tältet för att man kom med regn för idag. Lite uppehåll nu. Jag ska bara spisa nu och göra mig klart för att begynna att gå. Det ser ut som att det är sista liten. Jag är sykt rädd för att jag kom på något regn på vägen. För det blir mye skia och sedan går lite regnbyggen. Men jag bara hoppas att det inte blir torden nu. Det skulle komma imorgon. Jag passar på det. Ja, vi startar jämtur nu. Tordenbrak som är mätt, men han är på gång. Jag har hört 3-4 tordenbrak. Det sista var bara för en par minuter sedan. Han är fiskestangen. Riggas. Fisken på dig. Alltså, jag ser något bak. Jag har passerat någon vagn, men jag har inte sett något. Något bak. Det blir riktigt gött. Hvordan vi kommer over? Nesvann går forbi her. Ja, der kom regnet også. Torden er til halvete en stund. Og regnet noe vanvitt. Jeg måtte stoppe bare her og så få dekt soveposen inn i plast. Og dekket til kamerautstyret i plast og diverse. Men det verste har... Sånn det verste har gjeldt. Faen hvor fort det er. Jeg håper at det blir med denne byggen. Det var heftig når du sto på. Nå skal jeg si, unge. Det var heftige greier. Ja, jeg håper det var. Det gjør seg med det. Jeg må satse på det. Tordenværet og regnet gir seg brått. Men området har fått tusenvis av dammer hvor mygga kan legge egg. Mygga går helt berserk og svermer rundt oss i tusenvis på jakt etter blod og protein. Men hundene og jeg er grundig dusjet med centaura spray. Vi unngår helt å få myggstikk.